Ja, hei sann og velkommen til første timen av. Dette her er Bergen offentlige bibliotek sin livestream, der vi strømmer ett spill i spillsamlingen, der vi da ser på første timen av spillet. Og det spillet vi skal se på i dag heter Mitt barn Lebensborn. Dere ser det kanskje ikke fra teksten oppe til venstre. Det er fordi det vi spiller i dag er Steam-versjonen av Mitt barn Lebensborn. Dette kom jo originalt sett ut på Android og iPhone til et norsk eller til et europeisk publikum, og så har det da blitt overført til Asia før det da har blitt gjort tilgjengelig igjen. Så det er en litt rar versjon vi har for denne her, så det blir litt sånn oversettingsfeil, men spillet er uansett det samme. My Child Lebensborn, eller Mitt barns Lebensborn, er et av de nominerte spillene til bibliotekenes spillpris, og det er litt av grunnen til at vi skal se det her i dag. Mitt barn Lebensborn er jo utviklet av Sarepta Studio og Teknopilot, så det er de som blir da the main attraction på arrangementet som vi skal ha om dette her. Jeg er ikke sikker på om vi fikk møte, om vi får noen for begge to. Hva er planene der? Så er det Lene som skal lede arrangementet, så hun har vel sett noen pening. Ja, vi har jo også en arrangementsrekke tilknyttet bibliotekenes spillpris, der vi da snakker om temaer inkludert og knyttet til de 8 nominerte spillene. Hva tenker du nå, Helene? Du ser veldig undrende ut. Nei, i forhold til det arrangementet så vet vi at vi får Elin fra Teknopilot i hvert fall. Okay. Og så er det ikke helt bekreftet ennå hvem andre som kommer med i samtalen. Men det kommer fortløpende. Stay tuned, så får du med etter hvert. Følg med på Facebook-siden til biblioteket, eller de forskjellige Facebook-sidene våre. Eller det enkleste klart er bergenbibliotek.no/spillpris. Der legger vi ut informasjon etter hvert som kommer fram. Som dere sikkert hører, så er ikke jeg alene her i dag. Jeg heter forresten Lasse, siden jeg ikke har presentert meg. Det er veldig uhøflig av meg. Men dere har hørt allerede, Grim. God dag, Grim. Hallo, Lasse. Du har vel ikke spilt dette før, du? Jeg har ikke spilt dette spillet før, nei. Nei, men da er det veldig bra at det er du som skal styre kontrollen i dag. For både jeg og Helene har jo ikke startet. Jeg liker jo egentlig også spille en bad guy, da. Når jeg er i sånne spill. Men jeg føler kanskje det blir feil. Det er feil spill å gjøre det i. Vi får se hva valg vi får i dette spillet, om du har muligheten til det da. Nå opp til de ambisjonene du har. Å gjøre ting enda verre. Ja. Dette her er jo et spill som handler om at du skal være adoptiv forelder til et barn etter 2. verdenskrig, der faren har vært tysk soldat, mens moren din da er norsk kvinne. Så å være bad guy i den situasjonen, tror nok barna har det kjipt allerede. Altså. Jeg skal putte on my best behavior. Det høres bra ut. Men det er ikke bare jeg som skal være den moralske vokteren for Grim her. Jeg har også med meg Helene. Ja, vi må være to for denne jobben her. Det er nødvendig, altså. Ja. Men all about nothing, jeg tror vi egentlig bare setter... før vi begynner, nå er det jo en stund siden i iPad, men før vi begynner, våre forventninger til dette spillet. Yeah. Jeg og Helene, vi har jo spilt dette før, så jeg tenker, Grim, hva er dine forventninger først og fremst? Mine forventninger? Oi, hva er mine forventninger? Jeg ser jo egentlig for meg at dette er sånn spill som ikke er så veldig gøy å spille. Da. Mm-hmm. Så jeg antar at det er mer sånn historie... Du tenker at det har ikke så mye fengende gameplay? Det er det som er klart? Ja, altså det også jeg. Men fordi at temaet er så sensitivt, da, så er det, og vil det på en måte påvirke hva som valg som er tilgjengelig, og hvordan man... skal kunne spille. Ja, så altså det er fordi altså, du tenker mer da at altså, det er ikke en positivt, en gledesopplevelse heller, altså fordi gøy er jo en veldig veldig paraplybetegnelse. Ja, jeg ser for meg at det er mye, altså det er mer en slags historietime-aktig enn det er. Ja, du tenker edutainment da kanskje? Ja, muligens. Men det er jo også spørsmål hvor mye entertainment er det i denne edutainmenten. Jeg tror det er jo... Det er jo et alvorlig emne, og et, det er jo litt sånn traurig. Jeg vet ikke, altså, man skal liksom prøve å gjøre denne tilværelsen happy for... altså, er ikke det vanskelig nok for et vanlig barn som ikke blir behandlet på denne måten, liksom? Det, ja, absolutt. Så, jeg er litt sånn på tynn is for hva jeg egentlig kan forvente, og hvordan de har klart å gjøre dette her om til et... internasjonalt anerkjent spill, da. Så jeg forventer egentlig også å bli positivt overrasket. Mm-hmm. Så, ja. Jeg forstår jo hvorfor du er litt sånn usikker, fordi altså,
er spillet blitt anerkjent fordi det er et godt spill, eller er spillet anerkjent fordi det tar opp et viktig tema på en god måte? Ja, det finner vi vel. Forhåpentligvis får vi forhåpentligvis en smakebit på noe i første timen her. Siden jeg og Helene allerede har opplevd dette, så skal jeg hoppe over våre forventninger, for de er jo allerede totalt irrelevante. Mm-hmm. Vær så god, Grim, sett i gang. Nytt spill. Som sagt, dette her er oversatt på en litt rar måte, så det mangler noen ære og år og år. Men det er nok en del av opplevelsen. Det var en kort forklart. Det var krigen i 10 sekunder. Ja. Års, ok. Tre år senere, og det tar du ut på. Den norske oversettelsen av dette spillet her på PC er jo litt manglende, som dere ser. Den engelske tror jeg ville vært mer fullstendig, men den beste opplevelsen vil jo så klart være på Android eller iPhone, der de da er utgitt i Norge av norske utgivere. Allerede her er jo litt sånn der. Ta vare på, Karin, ta vare på Klaus. Nå tenkte jeg meg på at, ok, hvis jeg velger Klaus, så forsømmer jeg Karin. Hvis jeg velger Karin, så forsømmer jeg Klaus. Du føler allerede at det er et hardt valg. Du lar en være igjen i barnehjemmet, tenker du? Ja. Allerede Sophie's choice. Ja, men husk at det andre barnet eksisterer ikke. Dette her er Schrödingers... Schrödingers barn. Er det din tolkning av, av spillet? Eller? Jeg føler at det er mye filosofi allerede her, altså. Vi tar kvinner og barn først, da. Så tar vi Karin. Når du valgte da om dette var Karin eller Klaus, i sånne spill der du får valg om enten en guttekarakter eller en jentekarakter, hvis det er det som det binære valget, har du en helning på hva du pleier å ta? Egentlig. Jeg pleier å ta kvinnelig karakter. Okay. Jeg er jo en mann selv, så den mannlige opplevelsen er jo jeg på en måte allerede... Du er kjent med den, ja. Relativt kjent med. Ja. Så det er litt sånn... Hvordan blir denne her historien fortalt på en interessant måte hvis jeg velger en kvinne? Ja. Men sjeldent så er jo det... sjeldent er det en ting som spiller... sin historiefortelling har faktisk har tatt en seg bry med, og jeg... Ja, oftest er det jo bare kosmetisk. Ja. Ja. Har du en preferanse der? Hva pleier du å velge når du får den kjønnsbinære utvalget i spill? Jeg velger vel som oftest kvinne. Mm-hmm. Og jenter. Sånn sett. Det er mer relatert. Litt sånn omvendt av Grim. Ja, for Grim vil ha en ny opplevelse. Du vil heller kunne sette deg inn i det på egen måte. Ja. Nei, for jeg pleier også å velge mannlige karakterer første gang jeg spiller. Fordi jeg tenker, første gang jeg spiller, altså hvis det er Mass Effect og den type ting, så vil jeg uansett svare utifra min egen standpunkt. Ja. Og da tenker jeg det er enklere for meg å representere dette fra mitt standpunkt som hvit mann, som jeg da gjerne blir representert som i spillet, enn å forsøke å holde spillet som noe jeg ikke er. Mm. For jeg vet jo ikke om spillet kan, hvor godt de behandler disse situasjonene. Nei. Men her så klart representerer jo karakteren ikke oss som spiller, men da vårt adoptivt barn, så det er jo igjen også en annen, et annet fokus. Mm. Jeg ser at Grim har endret språket. Ja, det så faktisk mye bedre ut. Det var for mye ære å ha. Det er mye bedre hvis du tar det på iOS eller Android, kan jeg si av egen erfaring. Ja, og dette spillet er jo laget for å kunne spilles på nettbrett eller smarttelefon veldig bra. Det er gode kontroller, enkelt å bruke. Som sagt, det er den beste opplevelsen. Mm. Vi har jo også mottatt koder fra NFI som vi har her i biblioteket på vårt utstyr, så noen av delingene går det også an å spille dette spillet på bibliotekets utstyr hvis du har lyst til å prøve det selv. Time units. Ja. Progress through the day by spending your available time units. Dette her er jo et sånn der klassisk time management, eller du skal passe på hva en person gjør per dag, du setter timeplanen din, sånn type ting. Har du spilt noen særlig sånne spill før, Helene? Ja, det er vel sånn typisk mobilspill, sikkert. Ja. Ikke at jeg kan liksom komme på noen sånn umiddelbart, men ja. Det har vært noen sånne type spill hvor du... Det er ikke helt likt, men det er mer sånn... Ja, du har begrenset hvor mye du kan gjøre på en dag, rett og slett. Da. For det, ja, det er dette her er jo en del av... valgene man må ta, hva har du tid til å gjøre i dag? Mm. Det er jo en veldig stor del av det spillet her er da.
For dette er jo etterkrigens Norge. Du er jo en aleneforsørger som skal forsørge dette barnet ditt. Men hele livet ditt fokuserer ikke rundt å forsørge barnet ditt. Selv om dette barnet så klart er veldig viktig for deg. Du må jo allikevel holde deg selv i livet. Du må gå på jobb. Du må holde huset i gang. Du må gjøre alt sammen som må gjøres. Så i tillegg til at du så klart skal bestemme hva barnet gjør på hver tid av dagen, så må du også huske at det eksisterer i en kontekst om at du skal holde deg selv i livet også. Men jeg har jo spilt mye Princess Maker. Ja. Som da er et annet sånt management-spill der du har beseiret en demonkjempe, og som gevinst har gudene gitt deg en datter som du skal oppfostre. Historien er i hvert fall dårlig, men poenget er at du har en datter som er 10 år gammel, og du skal da bestemme hva hun skal gjøre fra hun er 10 til hun er 18. Og avhengig da av hva egenskaper hun tilegner seg, hvem hun møter, hva berømthet, om hun får noen berømthet og den type ting, ender opp da når hun blir 18, så får du noen etterhistorier, liksom hva hennes liv endte opp med å være. Ja. Så det er veldig spennende, liksom den, altså, du lar hun oppleve mye spennende ting, eller kjipe ting. Du lar hun ha en vanlig liv, eller et fantastisk liv. Og så er det så utrolig mange endinger i det spillet. Som fører til at hun kan bli en prinsesse, hun kan bli en kriger, hun kan bli en banditt, hun kan bli en demon. Altså, det er så mye greier. Og prinsippet er jo egentlig mye det samme. Du skal manage denne personen, passe på at det går greit. Personen har en del fri vilje. Ja. Så selv om det du sier at de skal gjøre ting, er det ikke alltid det går som du vil. Og det vil jo så klart påvirke hvordan de til slutt ender opp også. Ja. Hvis du har en datter som så klart veldig motsetter seg hva du ber henne om å gjøre, så ender du opp med at hun kanskje blir mer rebelliøs, og betyr kanskje hun blir en banditt, fordi hun følger ikke hva den her idiotiske pappaen sin sier. Ja. Jeg tror ikke Karin kan bli en demon. Dette her er jo mer virkelighetsrettet, og ikke basert på japansk anime-historie. Denne her sovebamsen ser jo virkelig ut som han er nesten full. Ja. Det er det jeg helt enig med. Ikke at hun er supertrøtt. Ja, for nå ser vi på UE1, så er jo de indikatorene på bunnen viser hvor sulten hun er, hvor rein hun er, og hvor trøtt hun er, antar jeg. Ja. Og dette her er super urealistisk. Hvilke barn er trøtt når de skal legge seg? En som skal begynne på skolen. Kanskje. For det er vel det at det er første skoledag dagen etter dette her. Mm. Hvis jeg husker riktig. Hun ser ikke så veldig peppy ut da. Hun ser litt trist ut. Eller litt redd ut. Litt engstelig ut, tenker jeg. Nå blir vi jo egentlig kastet ganske rett inn i historien, for vi har jo ikke fått noe særlig bakgrunn annet enn at vi vet at dette er mitt barn levens barn. Du er en adoptiv forelder for dette barnet som akkurat skal begynne på skole. Vi vet at barnet er et tyske barn. Men mer av opplevelsen, det vet vi ikke. Mye av historieforstilling i dette spillet her får jo man så klart via ting som skjer, direkte med så klart ditt adoptivt barn, men også via brev som du får tilsendt, og nyhetsartikler man kan lese. Det forteller deg mye av samtidshistorien, men også mye av historien knyttet til ditt adoptivt barn. Og det synes jeg er en ganske grei måte å fortelle ting på. Altså, det er ikke bare ting som skjer, men altså det viser at dette her er en verden rundt som ikke bare påvirker dere, men også så klart er direkte innvirkning på hvordan deres hverdag er. Ja, det er jo mye av tingene som kommer i avisene som du leser sånn jevnt, gir jo et litt sånn inntrykk av Norge på den tiden, og hvorfor gjerne behandling blir som det blir for dette barnet og sånt. Ja, for vi tenker jo, ok, du er adoptiv forelder for et barn, du skal manage dagen i oss. Det høres jo chill ut, sant? Men så må jo dette også tenkes at det er bakteppet etter rett etter krigen. Veldig mange har mistet veldig mange kjære i krigen. Mm. Hatt det kjipt under tyskerne. Har blitt utsatt for overgrep og verre ting. Mm. Og det hatet er jo der fremdeles. Ja. Og det må jo, det vil jo treffe dette barnet, dessverre. Spoiler alert. Ja, for det er jo, Grimm åpnet jo det ene med sånn nabolagsvarsel. Mm-hmm. Og jeg lurer på om det er det første brevet der det snakker om at noen har sagt tyske ord. Fordi det er jo det som er med Lebensborn barna. De ble jo, når de ble født, så ble de jo sendt til Tyskland, for så å bli sendt tilbake til Norge. Ja da, de skulle jo oppdra som gode tyske borgere. Så Karin har jo vært i Tyskland, så hun har jo lært seg noen tyske gloser. Og sånt da. Så da er det jo en del av historien her også, at hun sier jo noen tyske ord, og det er andre som hører det, og de hører at det er tysk.
og sånt da. Gratulerer for dagen. Beklager kanskje vi er der. Liv, ass. Dette er verden din, Liv. Mm. Så det troll? Jeg tror Liv er en skøyefugl, altså. Den er jo Jotunheimen. Nice. Men dette barnet da, Karin, er jo åpenbart ikke isolert fra omverdenen. Hun har en venn. Ja, hun er jo... i hvert fall, det er vel... ting blir problematisk hovedsakelig nå når hun begynner på skolen. Nå er så glad vi som ser her nå, vi fokuserer jo veldig på det negative, fordi vi vet jo at det er det som er hovedtema i dette spillet, men mye er jo veldig koselig og veldig søtt. Sånn som dette her med at hun er glad for at du fikk brev fra Liv, du leker med henne med ball, akkurat nå har hun det temmelig bra. Ja, at det er liksom den koselige delen av familie som er dette. Ja da, det er flere ganger i løpet av spillet som... treffer hjertet, ikke bare på en trist måte, men ja. Det er veldig sånn fint det forholdet man får. Og det er jo veldig godt til å bygge opp en sympati med karakteren, som gjør historiefortellingen også bedre, synes jeg. Mm. Men hva synes dere om stilen de har valgt? Den grafiske stilen? Han er jo veldig ekspressiv, tegneserieaktig. Mm. Det er positivt, altså hjelper det å bidra til opplevelsen? Eller, altså det er kanskje vanskelig å si om de burde gjort noe annet, men hva tenker du om det, Helene? Jeg synes det er veldig fint å bruke den type stil på det. Ja. Personlig. Ja, jeg synes det er veldig ekspressiv. Det er noe med å ikke bare ha litt sånn hyperrealistisk stil. I hvert fall når det er sånne type ting, så synes jeg det er veldig fint å gjøre det på denne måten. Ja, for det er jo litt sånn koselig tegneserieaktig. Med at det er litt sånn ja, det er koselig tegneseraktig stil. Og det er jo så klart et estetisk valg, fordi de føler dette her, det er en helt grei måte å fortelle dette på. Du glemte å betale, Grim. Grim! Det lagde jo pengelyden. Du har 200 penger oppe til venstre der. Og så må du trykke på kassen. Skal du ikke kjøpe noe grøt? Kutching? Aldri grøt. Sure. Kan du kjøpe flere? Ja. Jeg kjøper en. Er det gullpenger du har, eller er det riksdaler? Vet vi noe om hva type penger? Oi! Hun har vært ute og rullet seg i møkken. Oi. Dette her er... Altså, jeg er veldig glad for at jeg har... ikke har barn nå. Nei, det er vel kanskje ikke like mye... like mye med en katt, tenker jeg. Nei, det er... Selv om du går jo tur med katten din, har jeg sett bilder av. Det er jo veldig koselig. Ja, det er katt er flott. Man må ikke... Åh, dette er ukomfortabelt. Nå skal jeg ta av klærne om det. Neida. Kan du bare ta på den nye kjolen med en gang, kanskje? Hei! Ja. Det var jo veldig, veldig... Jeg er helt enig. Tanken på å kle av et barn i et spill... Eller i virkeligheten, for eksempel. Er veldig ukomfortabelt. Så jeg har gjort det på en elegant måte. Hva tenker du når du tar og velger hvordan du svarer? Ja, for du har jo fått noen svarsalternativer her nå. Nå har vi ikke gått så veldig dypt inn på det. Vi kan vel se på neste du får om hva alternativ man får. Jeg prøver å være litt sånn, ikke sette for høye forventninger til livet. Ja. Men det er jo litt sånn, det er nyttig råd. jeg synes å huske at de svartalternene vi får er liksom rimelig tematisk. Enten kan man prøve å snakke henne opp, eller man kan prøve å gi henne litt sånne lave forventninger, eller man kan helt være kjip. Ja, for det jeg synes vi skal delta en time. Spillet er vel, jeg husker ikke hvor mange, men det er delt inn i noen kapitler. Ja. Så etter hvert kapittel så får du en sånn oppsummering over at du har vært autoritær, forståelse for sånne ting. Ja, du får, sånne altså, hun ting. Har jo fått en opplevelse over deg i siste episoden, og så vil det endre hennes verdensbilde. Hvordan hun forholder seg til verden. Så jeg ser jo kanskje sånn som Princess Maker nevnte tidligere, at hvis man spiller ferdig dette spillet til slutten, det har jeg aldri gjort, så får du da vite altså, hvordan det går da, med denne adaptive barnet ditt. Ja. Har du spilt gjennom det? Dette? Ja. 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 Får du en sånn avslutning der de forteller deg hvordan det går? Ja. Ja. Hvis den da er dynamisk, altså den endrer seg avhengig av hvordan oppdragelsen er gått, så er jo det også, altså de gir jo veldig mye mulighet for å spille på nytt, ja, hvis man vil utsette seg for historiefortellingen. Ja, det var det da. Her har vi alternativene før du... Ja. Her ser vi at hun har fått fargeblyanter til bursdagen sin, og hun er veldig takknemlig.
Du kan alltid si at, vær så god, Karin. Du kan si, and guess what? You can use them. And du kan være veldig positiv og få til å tenke fremover. Eller du kan få til at det her var noe litt dyrt som får litt sånn skyldfølelse på. Så nøytralt, positivt og fremtidsrettet. Eller vær noe litt... du bør ha litt skyldfølelse. Du bør være en god katolikk. Ja, nei, så hva tenker du der, Grim? Skal du bare være nøytral om at dette er en helt dagligdags ting? Skal du ville at hun skal være fremtidspositiv? Eller vil du at hun skal være litt sånn på tåhev? Jeg tror det står mellom en eller to. Men jeg tenkte å ta to. Du tenker at du ikke vil... Du ikke vil, altså, vi vet jo at dette her er et lebensborn barn. Vi vet jo at samfunnet vil være kjip med henne. Ja, men hun, skal vi herde henne mot henne? Eller skal vi være et så godt foreldre? Skal vi tenke at hvis vi i hvert fall var det barnet, vil vi at barnet skal ha det så godt som mulig? Derfor vil vi at barnet skal være glad. Er det det vi tenker? Ja, men altså, det er jo, hun kan bruke det på skolen. Ja. Altså, det er ikke, jeg føler ikke at det er nødvendigvis en sånn... Ja, for da ber vi henne tenke på skolen. Hva om hun blir nervøs for å tenke på skolen? Det er et fremtidsproblem. Hvis hun begynner å bli nervøs på skolen, så tar vi det da. Det er litt sånn som å tenke, oi, du kan ha det med deg til neste uke når du skal til tannlegen og bore. Ja, det er jo, I don't know. Det er en måte å snakke om skolen på. Men det jeg tenker der, altså, uansett så gir man en positiv assosiasjon til skolegangen, så kanskje det påvirker, eller vil det påvirke et barn til å tenke mer positivt på skolen, at det kanskje er et lurt pedagogisk virkemiddel å bruke. Som vil i hvert fall jeg analysere til setningen der, om det også er ekte i virkeligheten, eller om det også representeres i spillet, det vet jeg ikke. Men jeg vil også tenke altså at dette her er et valg som, altså du prøver å vise barnet en positiv måte å fortolke verden på. Ja, for det er en del av denne oppsummeringen på kapitlene, er jo også du kan få at du har herdet om hjertet til barnet, eller at du har vært åpen og ærlig. Mm-hmm. Det kommer noen ting etter hvert i spillet hvor det handler veldig mye om at du prøver å finne ut av foreldrene og sånne ting, om du skal fortelle barnet det eller ikke. Om du skal herde noe rundt detaljene, eller skal du være helt åpen og ærlig og sånt. Som gjerne tingene jeg slet litt mer med. Ja, for dette her er jo veldig moralske valg underveis, og det er jo også noe som gjør at spillet både verdifullt på spill igjen, senere og prøve andre ting, men også verdifullt å ha en samtale om spillet. Ja. For det er jo litt av poenget med bibliotekens spillpris, med det utvalget som juryen har gjort, er at dette er spill som ikke bare har verdi som spill for egen spillgledes skyld, men også har en videre kulturell appell i samtale, i å kunne dele det med andre. Og der er jo dette spillet her veldig godt representert for. Fordi det er ikke bare det at altså, tema i seg selv er grobunnen for samtale, men også altså, hvordan man spiller det, hva vi velger, hvorfor vi velger det, vil jo vise veldig mye, eller man kan ha mange samtaler om hvorfor dette er rett, hvorfor dette er feil, hva spiller dette på, den type ting. Ja. Og det er jo spennende fra mange forskjellige vinkler. Ja, for jeg var så vidt inne på det med at, for jeg kun spilte igjennom det en gang. Men jeg fikk veldig inntrykk av etter jeg spilte igjennom det, at du kan få forskjellige avslutninger og sånt. Ja. Men om det er det vet jeg ikke. Nei, det er jo alltid utfordringen med å spille en gang, men jeg får jo inntrykk av at det er sånn det er ment. Legger jeg i hvert fall opp til det da, om ingenting annet. Men ofte er jo sånne der multiple endings scenarier. Det tar jo en del design fra de som lager spillet. Ja. Og nå er vel ikke Teknopilot og Sarepta verdens største studio, tror jeg. Jeg håper jo at det er flere muligheter her. Og den beste måten å finne ut på det er så klart å kjøpe et spill, eller komme i biblioteket og spille det selv. Og sjekke. Skolen begynner på en tirsdag. Tydeligvis. Ja, det er 19. august, det er en hellig dag. Nei, det er søndag nå. Oh, ja, ok, det kan være søndag. Nei, men altså skolen i dag begynner jo gjerne midt i uka. Så det var jo gjerne sånn på den tiden også. Ja. Etter sommerferien. Jeg ser at en del av de svaralternativene de er mer ambigiøse. Altså man kanskje veldig lett tolke hvordan barnet mest sannsynlig får tolke dette. Nei. Og det er jo, det synes jeg er bra i sånne spill med multiple choice, eller ikke multiple choice, med svarsalternativer. Ja. For ofte sånn som i Mass Effect, så blir det veldig tydelig at i hva liksom, ideologisk retning svarene dine går. Ja, sånn ja. Så, okay, om du er Renegade, om du er Paragon.
Ja, du får liksom ikke en parentes om at... Du får liksom ikke bare... Ja. I Mass Effect så vil jo alternativene være be a goody two shoes eller be snarky. Det liksom, ja. Det ja, men her du får liksom ikke at dette her er en autoritær respons eller ja, og sånt da. Så det synes jeg er bra i sånne spill. Altså, ja. Du ikke helt vet nødvendigvis hva du svarer. Du svarer, altså, det er mer rollespilling ja. Enn systemmanipulasjon. Ja, det blir jo veldig sånn, hva ville du ha gjort? Ja. Uansett hvordan du mener det, da. Så det er jo, for det er jo det jeg tenker med. Ja, og det er jo veldig viktig på spill som fokuserer seg på fortellingen. Ja. Der det du gjør i fortellingen, altså, det vil jo påvirke hva opplevelse du får. Men det er ikke... Det er viktig, tenker jeg, at det ikke er sterkt tilknyttet til karakterutviklingen, altså i forhold til et RPG-element. Ja. Fordi da blir det jo til at du vil gjøre det som er optimalt for at du får mest XP, for at du får mest stats. Ja, da. Og det er jo på tvers imot hva man gjerne vil gjøre i et rollespill. Altså, det er jo litt kontroversielt. Ikke noe kontroversielt i forhold til meningen, men altså, det er en motsetning om at et rollespill er jo et spill der du skal ta en rolle for du skal spille hvordan den karakteren vil gjort det heller enn hvordan du vil gjøre. Ja. Men et rollespill er også bundet rundt masse karakteristikker, statistikker og systemer. Der disse to egentlig gjerne spiller mot hverandre i fortellingsbestemte spill. Ja. Det går, hva skal det være? Var det alt man kunne gjøre i skogen? Jeg tror du kan plukke noen sopper og sånt. Men det er mulig at du er liksom i tutorial-seksjonen akkurat nå. Neida, han fikk plukket sopp og blåbær. Ja. Så det kommer også an på hvilken årstid du er der og litt sånne ting. Og nå skal dere få et hot tip, dere som ikke har spilt dette spillet før. Det tok meg en liten stund for en ut, men du i etterkrigstidens Norge med et adoptivt barn har lite penger. Og mat er dyrt. Men går du ut i skogen og plukker sopp og plukker bær, så har du mat et måltid, altså. Så det er ikke en dårlig idé å av og til ta seg en tur ut i skogen sammen med adoptivt barnet ditt. Plukke litt sopp og så videre. Mm. Så der har dere et hot tip. Der fikk dere gameplay-verdien ut av dagens episode. Ja, nå skal vi søke jobb. Ja. Hva står det her? I read your ad for factory work and hereby wish to apply. I am a hard worker who would be very grateful for a steady job. Please consider me for a position. Så her er det da mannen som kommer med luen i hånden og spør kapitalisten. Hadde det bare vært så enkelt å søke jobb? Det var kanskje det i etterkrigstiden. Det er mulig. I hvert fall til fabrikkene. Ja. De hadde vel kanskje en bemanningsutfordring etter krigen. Mm. Samtidig var det jo mange kvinner som var i jobb for å veie opp for manglende arbeidskraft under krigen. Og det førte jo kanskje også til en permanent endring i hvordan de forholdt seg til arbeidene sine. Mm. At de rekrutterte de kvinner. For lavere lønn. Men det er jo også et tema som kanskje andre spill går inn på en annen gang. Det er vel ikke tematikken i dette spillet, tror jeg. Selv om jeg tror ingen sier. Skal du stresse henne? Skal du snakke henne ned? Eller skal du bare synes å være koselig? That's sweet. Oi, everybody dislike that. She will remember this. Ja. Nå refererer vi så klart til Telltale sin Telltale sin Walking Dead-spill, der de valget man har, får man gjerne, altså det er jo, man snakker med karakterer og gjør valg, og så reagerer de på hva du sier, og så kommer det en indikasjon på skjermen som sier hvordan folk har reagert på valget ditt. Og da er den typiske er at nobody likes that hvis du har gjort noe som er veldig upopulært. Jeg tror jeg. Bare et alternativ som ofte dukket opp hos deg. Altså, jeg gjør de viktige valgene, ikke det som er populært. Jeg prøver å holde kolonien i livet. Noen vil påstå at det er autoritært, men hvis det er autoritarisme vi trenger for å holde oss i livet, da er det den retningen det går. Ok, jeg har fått meg jobb. Ja. What does it say? Hva sier jeg? Oi. Så spørsmålet er hvor mye du vil si til henne. Hvis du sier den, så gir du henne en full forståelse av situasjonen. Den øverste er bare positiv. Og den siste så jeg ikke hva var. Jeg velger alltid det beste velget. Grim power gamer. Å,
Do well, that's all that matters. Ja, stress og nå. Du må være the Ubermensch. Maybe you can come. Hun er rimelig utsultet akkurat nå, altså. Den der bevege... Ja, for du må mate om noen spiser ikke selv, altså. Jeg lurer på om det er noe som endrer etter hvert som spillet går, om hun klarer å fôre seg selv. Okay, men, Helene rister på hodet. Jeg antar dette er skolen, da. Skulle du ikke på skolen i dag? Det er mandag. Nå skal begynne tirsdag. Oi, her har du litt av et utvalg. Så nå ser du at du har fått litt mer utvalg av litt større retter. Og de er jo da selvfølgelig mer mettende. Og Grim bare tømmer alle pengene i grøt. Ja, det er dyrt med barn. Mer mettende. Ja. Trus videre på. Ungen trenger ikke mer enn grøt. Grøt er... Grøt er livet. Det viktigste, så klart, ifølge Grims filosofi, er å passe på at alle får det nødvendige, så kan man vurdere luksus senere. Nå har vi også funnet noe sopp og blåbær. Det er sant. Hvor er de da? Hvis du går tilbake på kjøkkenet. Jeg må lage dem. Ja, ja, kjøkkenbenken. Ja. Kan jeg gjøre sånn? Nei. Nei, hvis du trykker på den. Og så trykker du videre på brettet. Oi, blåbærstuing. Nei, eller syltetøy. Hvordan ble det til? Storkreven, altså. Except for the holes. Holes are no good. Men ja, Grim, det er jo du som sitter her med kontrollene. Hva synes du om gameplay så langt? Gir det mening? Det gir mening for... Og du har brukt opp energiunit sin. Nei, jeg tror han vil at du skal prøve crafting. Ja. Så tilbake på kjøkkenet. Nei, det var ikke det... Så bordet. Åja, riktig. Ja, så nede til venstre eller nede til høyre. Nei, du har jo allerede de der. Ja. Okay. Ah, det er to antrekk du kan fikse på. Altså, jeg forstår at dette kan spilles på tablet. Ja, for du føler at kontrollen er enklere, det du tenker. I hid the drawing from you. See if you can find it. Altså, du må ha mat, du. Ok, hvor er den andre tegningen da? Aha! Er det... Hva var det vennen hun ser? Liv. Liv. Liv, ja. Somewhere under the rainbow. Er det det vi er? Ja. Dette var Gudbrandsdalen, dette. Nei, Jotunheimen, mente jeg. Gudbrandsdalen. Ok, vi får i deg noe grøt. Og så kan vi... Ja, for nå har du alternativ du kan spise. Nom. Om nom. Chomp, chomp. Chomp, chomp. Det er jo søt fremstilling, føler jeg, at det er barn her. De bruker ordlyd og ansiktsuttrykk alt sammen. Det er jo veldig søtt. Mm. Disse klærne er skittende. Mm-hmm. Hun har vært ute og lekt med Liv. Mm. Kan vi bytte klær i morgen, antar jeg? Det er bare å dusje en gang i uken. Det går fint. Dette koster ingenting. Får ikke vaske klær nå, synes jeg. Men det hjelper ikke på... Ok. Jeg har en sånn enhet igjen. Oi! Men ja, dette her er ikke det høyadrenalin-gameplayet du kanskje vant til? Det er det ikke, nei. Hadde dette her blitt bedre hvis du hadde hatt en multiplayer-funksjon? Sannsynligvis ikke. Nei, det virker jo veldig som det skal være en enkelpersons fortellingsopplevelse. Men det går jo også an å spille dette her multiplayer, men det er jo da en person som spiller det, mens da de andre deltar i valgene som blir gjort, heller da enn at de spiller sammen eller mot deg. For som sagt, dette er jo noe, det fungerer bare som en fellesopplevelse, mer enn det fungerer som et spill man spiller sammen på tvers av. Altså, det er ikke et spill du kan spille på nett og så videre. Nei, det er jo da opplevelsen, og så gjerne diskusjonen om hva man skal svare, og
Og så er det så klart sånn edutainment-vinkel. Man kan si at dette her fungerer bra som et voksen som skal fortelle noe til et barn, men altså, du kan få mye ut av det også som et voksen, som voksne mennesker. Så du må ikke bare tenke at dette her er noe en overbærende foreldre skal gi til et barn eller skal vise til et barn. Dette er noe man gjerne kan ta for egen opplysning og hvis man vil kalle det underholdningsskyld. For underholdning pleier å være mer lystbetont enn dette, men dette er jo en gripende fortelling. Of course. Altid lese. Ja, vi som er i biblioteket, vi understreker hvor viktig det er å lese til barna om kvelden. Og generelt, alltid lese. Lese. Ok, da må jeg på jobb straks. Ja, ungen skal også på butikken, nei, på skolen. Heldigvis har vi grøt. De klærne ser ikke så skitten ut i dag. Nei, jeg var gjerne ikke skitten. Olma og Stradi to go. Å, hun ønsker seg en sekk. Så mye penger, da. Ja. I guess that makes sense. Trenger ikke middag, sekken er viktigere. Du har jo masse grøt. For noen barn så er gjerne det en sannhet i livet. Ja, da vil de sikkert ha seg en sånn Louis Vuitton-sekk, eller hva det heter, for 10.000 kroner. Det er viktigere enn å ha leie til huset sitt. Det er noe sånn de ser verden. Ja, da kids er nå til dags, sånn var det snøy. Jo, kanskje det var. Hvordan får jeg sendt henne på skolen da? Jeg tror du må forbi morgenen, kanskje. Så er det noe mer du kan gjøre. Du kan sy på klær. Det er sant. Du kan vaske henne. Vaske ansiktet. Det var et eller annet sted i tutorial, så sa de at det var sikkert lurt å vaske ansiktet. Så hvis du går en... Ja, never mind. Ja, nå bruker du det. Litt sånn som i Urban Dead, så har du time units, eller action points. Fordi det tar to for å gjøre den ferdig. Jeg trodde jeg hadde gjort ferdig én. Nei. Ok, ok. Det er det du ser at du har en sånn lapp på. Ja, ja, ja. Så du har begynt på begge to. Ja, men det er en bra begynnelse. Ja, da. Nei, men nervøs. Så skal du ta og... Si at hun er alene i verden. Vil du oppmuntre henne, eller vil du møte henne på halvveien? Møter jeg på halvveien, jeg. Ja. Go outside and tap the red building. Hva landsby tror dere dette er? Er det basert på en by i Norge? Eller er det bare et søtt lite sted i en norsk aktiv natur? Det virker noe basert på generelt Norge, sånn, men... Det kan jo hende at de har et eller annet sånn gammelt bilde som de har basert på, da. Det kan, for alt vi vet. Kan det være basert på Huttiheiteheimen i Jotunheimen? Bye. Og du skal til den store fabrikken. Oi, der går hele dagen. Det var hele livet. All my timing. Men du fikk penger, da. Bling, bling, bling på dagen. Nei, 75. Fikk 70... 70 peng. 70 riksdaler. Hva type penger brukte de i Norge rett etter krigen? Skal vi undersøke? Var det kroner de brukte da også? Vi kvittet oss vel ikke med pengene våre, gjorde vi? Vi hadde vel kroner da også, tenker jeg. Nå skal ikke jeg påstå at jeg er sikker. Oi! Everybody dislike that. Nei, omvendt. Det ser ut som de på skolen er litt kjip med henne, altså. Og det er jo her så klart den tyngre delen av fortellingen begynner. Med hvordan omverden forholder seg til barnet ditt. Det kan virke som det var kroner. Det var kroner, ok. Da er det 75 kroner du har, Grim. Da har du råd til en masse kronis. 75 kronis? Det bør holde i noen dager. Jeg håper det. 70 kroner dagen. Tror ikke du har fryseboks, så du bør kjøpe en om dagen, eller en i timen, eller hele tiden. Men mindre du skal spise 75 kroner, 75 stykker på en dag. Da. The brain freeze. Oi, nå ga du henne litt sånn rare tegn om hvordan hun skal forvente at skolen er. Skal du herde henne? Skal du gi henne positivt inntrykk, eller skal du virkelig knuse alle illusjonene hennes?
knuse. Åh, stakkars barn, everybody dislike that. There's no point in trying. Oh no! Åh, så slemt. I hardened Karen's heart. Hun blir den nye jernkansleren. Rikskansler. Hun ser ikke helt fornøyd ut. Kanskje hun ser litt herdet ut. Kanskje hun ser... Hun smilte så lite. Det hjelper litt grann med litt sopplaging. My teacher might ask me. Ask me some... Okay. Yes, of course. Ja, det er bra. Ta seg tid til barna. Det er sikkert lett å tenke at man skal bruke så mye tid og passe på ungen at alt skal gå fint når man nå spiller sånne spill. Nå kommer det forresten virkelighetsspørsmål her. Og ja, her har vi quizene. Oh. Klarer vi matten her? Her kommer virkelig edutainmenten inn. Hva er spørsmålet der hvis... Ja, som foreldre, som dere ser, er det ikke alltid lett å følge med hele tiden. Ja, hva var første spørsmålet? Jeg vet ikke. Vi hadde to stykker som har et eple hver, så gir hun han eple. Så det var to eples, da? I følge det fikk meg... Actually, I don't have time for this round. Okay, next one. If Per then ate one of his apples. Ja, det er jo første klasse, dette, ja. Så det er jo... Ja, det skal kunne klare det. Mm, det er litt kompleks for meg, altså. If Per's mom bring four apples... And she tells Peren din to share all the apples fairly. Fire med flere epler. Mm. Nå har jo Per allerede spist ett, men tenker vi da at det også gjelder? Ja, ja. Ok. 2.5. Å ja, ok, så de 2.5. Ja, det er jeg helt enig med at hun... Hun er mer enig med deg, ja. Lasse. Jeg er enig med Karin, altså. Grim derimot, han tenker kun på de eksisterende. Han tenker ikke på hva han allerede har forbrukt. Penger i banken er ikke penger i virkeligheten, ja, men, tenker jeg. Ja, men det er jo, altså, det er jo... Ja, men han har jo allerede spist et eple. Så da, altså, poenget med eple er at du skal spise det, ikke at du skal gi det frem og tilbake. Ser du ikke at vi gikk fra matematikk til mer filosofiske spørsmål om deling? Dette er fordelingspolitikk. Jeg er helt enig med Karin. I hope we did it right. Oh, no. Oi, oi, oi. Det ser ut som sånne der bilder fra horrorspill og sånt. Added to the photo album. Ja, vi må ta vare på det. Det er noen av de tegningene hun tegner som bare er så vondt. Ja, jeg tror nok hvis en barnepsykolog hadde sett på disse her, så, og dette var barnet som hadde laget, så hadde de nok hatt noen choice words om hva dette betydde. Hei, kan ikke vi gi noe mat? Jo, du må trykke på mattallerken. Men jeg tror jeg... Du kan gi noe mat, men da kan ikke du lese for henne i kveld. Åh. Oh. Hun er jo ikke trøtt i det hele tatt. Jesus. Så skal være oppe hele natten, disse planen. Hun har jo ikke en PC engang. Hva er vitsen med døgnene da? Hun kan sove litt på... Miss Hansen, ass. Hvis du heter Hansen der ute, så virker det som om du har hatt en slem mamma eller bestemor. Heldigvis er dette work of fiction, så mest sannsynligvis hadde det blitt ganske greit likevel. Ja, men dessverre så er det jo basert på... Ja, det er jo basert på virkelige hendelser og virkelige historier, men det er jo ikke nødvendigvis direkte en til en sammenkomming der. Ikke nødvendigvis det var en Miss Hansen, men frøken Hansen. Ja, dette er jo opplevelser som opplevd av intervjuobjekter som har blitt intervjuet i sammenheng med utviklingen av dette spillet, av design av historien. Så det er jo tatt fra virkeligheten. Selv om det ikke er en ord-for-ord virkelighetsrefortelling av noe som har skjedd. Like mye bedre er misantropi, jeg. Jesus. Åh, alle de andre ungene. Men de andre ungene har bedre jobb enn vi har. Men da kjører vi kjenne få det. Det er sånn fair. Oi, velkommen til verden, Gary. Jeg tror vi må vaske ansiktet ditt, altså. Det her ser litt... Se der, ja. Godt sett, Grim. Mm, det ser litt herdet ut. Jeg tror du er nødt til å gi henne noe glede i livet. Som sopp på brødskiver. Hei! Hun er så pliktoppfyllende!
Jesus, kan du bare spise mat? Du får heller ta og se post, noen kan sulte, det går fint. Vi bruker liksom en tidsenhet på dette. Nei, du må inn på kontoret og lese. Jeg har ikke tid til å lese. Lese hele avisen, ikke bare dine tusene. Bare your backpack set. Stenslandsport. Ja, har vi telefoner nå plutselig? Nei, vi må vel gå dit, tenker jeg. Ja. Er det reklame for en telefon opp i hjørnet, kanskje? Oi. Det er vel Koreakrigen som er pågående. Nom, nom, nom. Munch, munch. Munk, munk. Her kommer de med all den kulturelle informasjonen. Munk, munk. Munk, munk. Ingen omnom. Hun har ikke det bra. Men heldigvis har hun liv, da. Show me inside. En her det bare... Jeg tror ikke du forstår hvordan unger oppfører seg. Nei, men hun... Det er også... Jeg ser for meg at dette her kan en unge tenke. At hun tenker at... At hun ikke har sekken som gjør henne annerledes. Hvorfor liker ikke de andre barna meg? Mm. Jeg har ikke en sekk. Så den sekken er viktig for henne. Har du tenkt virkelig herde henne? It's not going to prove yours. Han er viktig for henne, men han er viktig for henne for de feile grønne, kanskje. Kanskje. Mm, ok. Og så til fabrikken. Oh, og det var hele livet. Don't you want kids? Det er en tur innom butikken. Oi, der har vi en sekk. Herregud. 200 spenn. Jesus. Hvis du ikke kjøper mat, så har du kanskje gått den i morgen. Du har det. Hvis du tjener... Jeg kan kjøpe 70. En mat. 70 om dagen. Ja, du har gått en mat. Da blir det grøt i noen dager. Men det går vel greit. A bad word. Hva kalte det hun? Bastard. It's technically true. Oi, jeg liker første. Vi har en bedre familie. It's wrong on so many levels. We are a wonderful family. It's unkind of them. They don't want to be different. Mm. Hun vil at du skal grave i fortiden. Treeren er jo det klassiske foreldresvaret, da. Kanskje ikke for foreldre nå for tiden. De er vel kanskje litt mer involvert i barnepsykologi enn det foreldre var før i tiden. Men nå stoler hun mer på deg. Ja. Åh, det er det rette svaret, tenker jeg. Oi, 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 beklager. Hun er et rostløst barn, så vil du la hun finne røttene sine? Eller vil du rive opp treet og plante det et annet sted? Promise. Karin, åh. Du vil ikke forplikte deg. Forpliktelse er jeg. Frem med lille fingeren. Pinky swear. Dot, dot, dot. Prikk, prikk, prikk. Det virket som en sånn typisk false choice scenario det der. Kan se litt sånn ut. Det er nok en viktig del av fortellingen der, så det der så ikke ut som man hadde et valg. Forhåpentligvis er jo det der en av de få gangene i spillet som man blir presentert med et falskt håp. Fordi ingenting irriterer meg mer enn rollespill, eller sånne valgspill, der man får illusjonen av valg. Ja, men jeg tror det er den eneste, om ikke
en av de veldig, veldig få da. Ja, jeg har jo sett at en del av de svaralternativene, det får ikke en direkte reaksjon. Mm. Om det er fordi at reaksjonen bygger seg opp over tid, eller om fordi det bare er noen som gir reaksjon, det vet jeg ikke om. Men uansett, du ikke nødvendigvis vite det. Det er jo litt av magien, tenker jeg. Ja, og det er, det bygger litt opp. Ja. For det er ting som kan skje. Nå var ikke hun så morsk lenger. Ja, dere er det gøy. Kanskje hun spiser frokost i morgen? Jo, det tenker jeg. Jeg trenger ikke mat i dag. Dere må huske, det er viktigere å lese enn å... Nei, ok, det skal jeg ikke si. I tilfelle noen veldig påvirkelig hører på meg, så må du passe på å spise, sånn at det ikke går galt med deg. Men det er også viktig å lese. All grown up, hun var jo litt... Hun har sikkert fått høre at når hun begynner på skolen, så er du stor. Ja. Men det ser ut som om noen har trukket det, den forståelsen litt langt. Jo, men det er det barn gjør. Ja. Så det... Gross! Så vil du la hun være uavhengig, eller vil du choke her in overcare? Ruffle hår, da. Det er sikkert bedre. Så jeg skal passe på henne? Som var morsomt. Ja, du er gammel. Hun virker noe som en snill unge, da. Mm. Hun synes at det er greit at du ser ingen lag. Of course. Ja da, vi skal alltid lese, alltid lese. Sånn ser det der. Hvis dere aldri har lest en bok, det der er 100% autentisk. Så skjer med en gang du leser en bok. Oi, er det en dagbok? Ja, det er vel en journal hun skriver for barnet. Ja, sånn barnet skal lese når de er eldre, antageligvis. Ja, det der. Ja, for litt av poenget er at du skal samle informasjon om barnets biologiske foreldre. Mm. Og da skriver du da det i en journal som du skal gi barnet senere. Og så vil jo barnet spørre deg underveis om ting du har funnet ut av den type ting. Og så er det opp til deg hvor åpen du har lyst til å være med barnet med hva du har funnet ut. For det vil jo så klart påvirke sinnsstemningen hans i diverse retninger. Oi, du kan jobbe enda mer på fabrikken. Nei, i dag skal du jobbe over tid. Du kan... Da tjener du mer penger. Neglect your child even more. Om nom nom. Jeg liker ordlyden i det. Mensch, mensch. Altså, nå må du være forsiktig hvor mye du gir henne, hvis du skal ha råd til den sekken her. Ja, det er det jeg tenker på. For at jeg har jo... Jeg mater jo en vanligvis ikke etter skole, sant? Mm. Så dette er det jeg har igjen til i morgen. Ja. Hvis jeg kjøper denne sekken. Men har ikke du noen bær eller noen sopp eller noe du kan lage noe ut av? Tror ikke det. Nei, ikke noe lenger. Han brukte jo, det siste. Jo, nei, jeg... Var du i skogen senere? Jeg var jo i skogen. Ja, for da kan du mekke en... subtilt. Hva er det subtilt? Hun er virkelig subtiliteten selv. Ja, for nå har jo du snacks noen kan spise på, enten i dag eller i morgen. Kanskje allerede i dag. Jeg vil ikke ha det backpack. Åh, inn på fabrikken, og det var selve livet. Da skal du jobbe over tid. Nei, du kan jobbe over tid, du må ikke. Hæ? What? Hvis du blar... Ja, det er en side til. Ok. Det er jo du kan kjøpe en kam, ok, nice. Eller du kan ikke, for du kaller pengene dine på en sekk. Men nå må hun bli glad i hvert fall. Det er ikke bursdag i noen sin gang. Hun smiler. Å nei! Er det en surprise? Er det et gjett? Eller er det noe du får kjøpe til henne? Åh, hun er for god. Hun er for flink. Åh, de flyktige gledene i livet. Hun er noe fornøyd i hvert fall. Åh. Nå fjernet du litt av herdingen. Just be careful with it.
You deserve it, I guess. Ja, det gjør hun. Hun har det ganske kjipt, sånn i livet generelt. Thank you for my backpack. Ingen mat etter... ingen mat etter frokost. Uff. Huh. Yes, hun er jo en produktiv arbeider, jo. Gjør det hun fortjente noe middag? Nei. Det er mulig at Grim spiller i litt autoritær retning. Vi kan lage noe... vi hadde jo den der, vi fant jo den. Om, nom, nom. Hva vi kunne gjøre med disse her? Kan lage en fiskestang. Fiskestang? Oi, det høres jo lurt ut. Kan men det tar jo lang tid å lage. For den indikatoren er vel at du tar deg 3 tidsenheter å lage den. Men da har ikke man tid til å lese, så det viktige først. Må gjøre det i helgen, vet du. Ja da. Det viktigste er å lese. Hver kveld. Du får ikke tid til å finne denne moren, da. Nei, det må du også velge en... Du får se om du har tid nå etter Karin har lagt seg. Nei, for nå har han brukt opp den siste... Ja, men ta og gå inn på kontoret og sjekk allikevel. Se om du får lov. Nei, det er null der. Så det er en tomme cirkel. Det betyr at jeg ikke får lov. Nei, men spillet har jo ikke fortsatt neste dag igjen. Så. Nei, men det er fordi at jeg ikke har trykket på neste dag igjen. Ah, ok. Se. Lyset rødt. Ah, ja, jeg sier det. Det er indikator der. Jeg tenker vi må ta oss tid til neste dag igjen. For den kommer nok med et solid gut punch. Men så må vi nok gi oss for dagen. Jeg har ikke lagd fiskestangen enda. I'm ready for today. Ja, nå er hun. Oi. This is a warning. We had numerous complaints about German language being spoken in the neighborhood. This is unacceptable and has to stop immediately. Schweinhunds, sier de. Oi. Ja, nå tømmer vi kjøleskapet. Du skal jo på jobb i dag uansett. Kanskje du skal jo på overtid, God knows. Du tjener i hvert fall noen riksdaler i dag også, tenker jeg. Jeg har mer tid. Lese hva skjer med for adopsjon. Det er mammaen sitt navn i hvert fall. Vraut Motter. Der sør. Nei, Siri. I know I promised to leave you alone, but I have to write to you now. Karen has started school and what we feared is happening. She really needs to know the truth about her father. Could you please tell me more for Karen's sake? Kind regards. Det var et hyggelig brev på et ukomfortabelt tema, men sånn er det gjerne. I love my backpack. Nothing bad is going to happen to your backpack, Karen. Nei, I promise. Så er det fabrikkarbeidet. Det er en veldig autentisk livsstilssimulator, dette. Det er ikke alle dagen. Ja. Men det som er urealistisk er at du har energi til å gjøre to ting når du kommer hjem. Det er jo totalt urealistisk. Tomat. Oi, du har spanderbuksene på deg i dag, sa jeg. Oi, 4 mat. Her er det grøt for alle penger, bokstavlig talt. Oi! Frøken Solheim. Mr. Solheim. Mr. Berg. Miss Hansen. Huh. Nei, men du gikk alt fint da. Det gikk fint. Yes, men da er det egentlig der vi må gi oss for dagen, altså. Dette har vært første timen av Mitt Barn Lebensborn, et av de nominerte spillene til bibliotekenes spillpris. Vi kan jo se om dette her levde opp til forventningene dine, Grim. Hva tenker du fra det du forventet og hva du fikk? Hva tenker du? Det var nok egentlig litt sånn som jeg forventet. Er det noe som overrasket deg på opplevelsen, eller var det på plankekjøring for en game som deg? Plankekjøring? Jeg tror dialogvalgene var bedre enn jeg forventet meg, egentlig. Jeg har kanskje ikke så høye forhåpninger til narrativt drevne spill generelt sett, men jeg tror gameplayer var nok litt kanskje det er bedre på mobil med trykking på teppet på skjermen og flytte den der skjeien opp i munnen og sånne ting. men ja, jeg tror nok det er et spill for de som er
enten ikke kjenner til historien fra før, altså den, kanskje den emosjonelle delen av denne historien og dette temaet fra før av. Jeg ser for meg at dette sikkert kunne blitt brukt i som en slags lekse da, rett og slett i skole. Ja, for det er jo det også blitt tatt i bruk i skolesammenheng. Ja, for det er jo, jeg tror nok at det er noe som kan være veldig aktuelt for veldig mange å høre om denne historien. Jeg kjenner jo til historien sånn generelt sett. Vi ble jo lært om dette på skolen når jeg vokste opp i hvert fall. Så det er ikke nødvendigvis veldig mye nytt som skjer her, men jeg kjenner litt på denne følelsen av at ja, nei, jeg er veldig glad jeg ikke skal ha barn sånn generelt sett. Det er... Og vi har ikke engang kommet til de skikkelig grusomme tingene som skjer heller, sant? Nei, så jeg kan allerede avsløre nå at jeg forventet at det skulle skje noe kjipt i sammenheng med den sekken der. Ja, jeg er men, så for meg det når du sa... Så langt ser det alt bare lyst og fint ut. Ja, dette spillet her har jo virkelig noen daler som er ganske mørke. Ja, det med sekken, det kommer. Ja, det tror jeg på. Det var veldig forventet, men... Det som jeg tenker på, altså ikke for sånn nødvendigvis skjer for hardt ut fra spillet, er jo at dette skjer jo gjerne med barn den dag i dag, bare ja, av andre grunner, sant? Mobbing og alt dette. Så. Det er jo absolutt evig grunner, hvis du vil kalle det problemstillinger. Ja, ja det er jo den spesifikke situasjonen som veldig mange barn var i på den tiden, men det er absolutt et spill som... Det er tanker og ting der som er absolutt aktuelt den dag i dag. Ja, nå har jeg også hørt at de arbeider med, eller har planlagt å lage en etterfølger av dette her, som skjedde på 90-tallet i stedet for, der det så klart ikke er 2. verdenskrig eller krigsbarn som er temaet, men altså at det skal være en sånn type simulator der du skal være forelder for et barn. Ja. Mer enn det er jeg ikke sikker på, men da får man også kanskje problemstillinger som er mer rettet mot en hverdag som vi kjenner. Ja. Mens dette her er jo veldig, veldig knyttet til etterkrigshistorien. Jeg vil ha en Tamagotchi. Ja, for eksempel. Det er jo veldig 90-talsk. Jeg vil ha en Turtles-figur, nei, en dinosaur. Ja. Men ja, det er nok det vi har her fra mitt barns levensbarn. Vi kan ta avsluttet her med den typiske year-nayen. Du, Grim, har du tenkt å komme hjem og spille gjennom denne historien? Er du klar til å grine? Jeg prøver å unngå triste og kjipe ting i livet mitt, så tror jeg rett og slett må si nei. Jeg ser litt hvor denne historien er på vei, og ja, nei, jeg tror jeg spiser noe iskrem og koser meg i stedet. Ok, hva med deg, Helene? Du har jo allerede spilt dette her, men har du tenkt å spille det igjen? Prøve andre endinger? Jeg har tenkt på det, så det kan veldig godt hende at jeg gjør det. Det er jo ikke bare trist, det er noen lys håp inni der. Blant annet så ble jo han nevnt her, han Herberg, blir jo en veldig viktig figur for dette barnet, og han tar seg om barnet på skolen og sånt da. Ja, nesten som et Herberg. Så det er jo noe der, men det er, vi var så vidt inne på det under samtalen, at dette her er absolutt noe som voksne, så vel som barn og unge, burde ta og spille. For det er ikke bare for å lære om lemmensbarn eller tyske barna og sånne ting, men det er bare opplevelsen av dette spillet anbefaler jeg alle voksne også. Ja, for egen del så elsker jeg jo spill som har en fortelling med mye melankoli, og å få en sånn der forferdelig rensende katarsis som utrolig harde historier, eller utrolig deprimerende historier gir. Så jeg vil jo så klart spille dette. Jeg er veldig glad i sånne type historier. Men med det er vi faktisk ferdige her for oss i dag. Så takk for at dere har sett på. Dette her har vært første timen av Mitt barn levende barn fra Bergen Bibliotek. Vi får snakkes neste gang. Ha det bra! Ha det bra.